Ja, jeg vil først spørre om hvordan dere fant ut at dere ville bli musikere. Ja, jeg vet du, det er sånn rart, fordi at det... mor og far vår til meg og mamma, de spiller litt begge to. Så det var mye musikk i huset vårt når vi var små. Og så var faren vår, han var gitarlærer for en gjeng ungdommer. Og de hadde sånn gitarkvelder, han satt rundt bordet hjemme hos oss og øvde og spilte og sånn. Og vi syntes at disse gutta var kuleste gutta i bygda, selvfølgelig. For da var det Amund og jeg, vi var sånn 5, 6, 7. Og så var disse gutta, de var en, 12-13 da. Så vi, vi så jo veldig opp til dem. Så det var på en måte veldig mye sånn musikk rundt familien vår hele tiden. Så da syntes vi det var artig å være med og spille selv da. Ja. Så det fant vi ut tidlig. Ja. Og så lurte vi på om dere hadde noen forbilder. Ja, vi har mange forbilder, mange band vi hører mye på og sånne ting. Og jeg er veldig fan av Black Keys blant annet, Jack White, sånne type band. Så det er sånn, og jeg er veldig fan av Ryan Adams og sånne type musikere. Så ja, vi har mange, mange forbilder som vi ser opp til, ja, og som vi er inspirert av, er klart. Ser dere dere skal ha flere konserter her nå? Ja, vi skal spille her på torsdag, på dagtid. Ser dere frem til det da? Ja, det gleder oss veldig til. Det er et veldig morsomt prosjekt å gjøre. Og vi tenker mye på det. Og han og Preussen selv hadde sagt hvis han hadde hørt det vi spiller, da, som er såpass bråkete. Og håper jo at han hadde likt det. Så hvordan kom dere på ideen å lage bluesmusikk av alt Preussen sin sanger? Det var han Hongne Mo i turnéorganisasjonen som først spurte oss om vi kunne tenke oss å gjøre et sånt prosjekt. Så var vi veldig sånn... lurte veldig da, på hvordan vi skulle angripe det. For at vi har jo veldig respekt for Alf Preussen som låtskriver og som tekstforfatter, selvfølgelig. Så vi tenkte at dette her er et veldig sånn nesten skummelt område å gå inn på, for at vi vil jo på en måte behandle tingene hans med veldig respekt. Så vi var sånn der, oi, hvordan skal vi finne, hvordan skal vi klare det, på en måte. Men så har vi liksom nå gjennom et års jobbing, så har vi liksom klart å finne en formel da. Der vi plukker ut tekster som vi føler at liksom har, sier noe om, da, om at vi, verden er ikke bare rosenrød, liksom, men at det finnes en slags blues i Preussen sine tekster. Og så prøver vi å lage musikk til de tekstene hans. Jeg fant at det var liksom en fin måte for oss å jobbe på. Så var det. Og så hva synes dere om DKS-festivalen og dens opplegg? Så det er et kjempebra opplegg, og jeg synes det er veldig moro å treffe elevarrangører og flinke elever som gjør en helt strålende jobb. Som ringer oss på forhånd og skaffer oss alt vi trenger og hjelper oss å bære og sånne ting. Så dette her har vært en kjempefin opplevelse for oss å være med på, virkelig. Og så har dere valgt å være med på arrangementene i regi av turnéorganisasjonen? Det er en forespørsel vi har fått av turnéorganisasjonen, og så tenkte vi over det og fikk tid til det, og så tenkte vi at da gjør vi det, rett og slett. Ja, og så vet ikke om det er sær, men har dere vunnet Spellemannsprisen? Ja, vi vant Spellemannspris i fjor. Hvordan var det å få den æren av å vinne Spellemannspris da? Det var veldig, veldig stort. Veldig moro. Og det var en plate som jeg hadde jobbet mye med, men som jeg hadde hatt veldig, veldig moro med å lage. Så det var vi veldig, veldig glad for. Det er klart, det er sånn skikkelig klapp på skuldra å få da, fra hele musikkbransjen og folket. Så det var veldig, veldig moro. Ja. Ja, men jeg har ingen flere spørsmål enn da. Det var egentlig hovedsakelig det vi ville gjøre om. Ja, så bra. Yeah.